president, jeg oppfatter ikke at det er behov for ytterligere vedtak i Stortinget på dette tidspunkt. Det er fattet et vedtak i revidert budsjett, det er bevilget penger, og det er avsatt ressurser og mennesker til å gjøre dette arbeidet som nå er igangsatt. Og så vil det jo være naturlig å komme tilbake til Stortinget med ytterligere behov både for vedtak og ressurser når det arbeidet foreligger, og der er fristen satt til 30. juni i år. Så er det riktig at jeg har fått en invitasjon. Jeg er veldig glad for alle invitasjoner. Jeg forsøker å reise mye rundt, men koronasituasjonen har jo begrenset den muligheten nok så mye. Men min statssekretær hadde møte, digitalt møte med kommunen for ja, jeg tror en liten uke siden, i hvert fall ganske kort tid siden, hvor de hadde en god dialog og hvor vi oppdaterte på status sett fra vår side. Og i tillegg så er det altså kontakt mellom svensk og norsk politimyndighet om dette arbeidet. Så det naturlige nå er at vi kommer tilbake til det når vi har en tilbakemelding fra politidirektoratets arbeid. Og så vil jeg selvsagt reise ut når det byr seg en mulighet på det.